dammet dal, de dimmet dagen. Vi danste arketypisk rundt alle bål, natten før de dammet dal. Her skulle aldri være sjø, men gress kan svømme, mose kan svømme, sommerfugl svømme, trær kan svømme, elv kan svømme. Seks dalfarger munn hugges, brun sang munn hugges, en skog av tusen tuntrær hogges, og kjøl treffer møne, en gård under vann. Kjøl treffer møne, kårhuset er et skjær, og plutselig flyter et dekket bord.